minutter uten at det kan være helt farlig. Ja, det er helt farlig. Men å lade på 5 volt er vel så godt som ingenting. Eller 12 volt, eller det. Bjørn Ulland, det er faen meg seil jævlig å komme forbi, altså. To lag som må komme til finalen uten uten de sterkeste keeperne, kanskje? Ja, det er det. Men Erben har vært jævlig god. Ta dere med Sandbox 4, Steffen. Eller skal jeg blir jo kjørt, så jeg kan jo ta med meg hjem. Det greiste er hvis du tar den, faktisk. Okay. Det er det aller beste. Ja, jeg tenkte hvis dere skulle ha bilen der. Ja, det skal vi jo da. Men jeg har så jævlig mye annet, jeg har nesten ikke plass til. Tror du kjørebil? Jo. Er det din? Er det Tobias? Bjarne hadde hørt med Tobias, så hadde jeg hørt med Eika. Ja. Så hadde vi ikke snakket sånn. Hva har vi vant på viktigste? Nei, jeg kjøpte ikke. Den er bra! Hva er det? Brasil National Anthem. Før! Kjøp! Kjøp! Rolig åpning på kampen. Veldig. Ingen som tør å satse helt. Ja, Kristian! Du kommer ikke på grunn av det, altså. Ja, det er faen meg rakk og god og trygg. Så det der var å regne som en redning for Tobi, eller? Ja, ja. Du har mye redning, man skal se. Ja. Jeg trodde ikke det var lov til å gå inn i målgården til motspilleren. Skjella sa noe om det der. Skjella vet ikke jeg hva han sier. Nei. Don't say that word, crosses.
satan. Begge sjette seedingene på benken. Mm. Det nå det blir en game changer fra. En kontring nå på Markussen. Markus Uldal altså. Helvete han har levert. $2 på Fancy. 2,5. Ja. Det tidenes value. Ja, det helt sykt. Ja, helt ubeskrevet blad da. Ja. Han spilte noe bedriftsliga eller noe i Oslo, sa han? Jo, det, ja. Student, nei, Stavanger, studentliga eller noe. Hardanger? Stavanger. Ja, Stavanger. Nei! Hva faen er nå, da? Hva var det? Ja, det en dytting, liksom. Markussen må være med og jobbe tilbake. Ja, det halsen til Achilles. Den går i mål, den. Eller? Ålevik setter den på andre rett i går. Du sa han. Nei, du kan. Ja, så altså, greit. Okay. Det er nesten mye å skryte deg i finalen, Harald. Det har vært en lag på finalen. Det ingen som tør å gjøre noe. Men det det de må passe mot bjarna di. De ligger bare og lurer så jævlig. Du gjør det. Captain Jack, bring me Hjem igjen! Vi organiserer seg! Er det drittværet? Oh.